Hei tid, så det her vi har nødt parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljoa, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Gjerstamal. Og jeg får spørre, Paul, en som over, hva ligger her av hjertet der, Paul? Jeg har lyst til noen terapeutbrev, og jeg har lyst nok så ofte. Og jeg har jobbet i ferien noen gang. Det bør ikke være så nekk om først, men så det som det passer, ja. Og jeg skal lese i terapeutbrev kapittel 8. Her sier Peter apostel Jesus Kristus, til utlendingene i sondagsprøvelsene, i Pontus, Galatia, Kappadokia, Asia og Bitynia. Så får han bøgnøys til særkene, utvalgt etter firevitan Guds fægers, og i halkan antans, til lyttene og avsletting vi blå, Jesus Kristus. Nå jo frigjør, fattelig til kom i hvert fall til, og kanskje du leser hva jeg. Ja. Lova å være god og feir Herre okkara Jesus Kristus, som etter store miskunnsøyne hever endefødt okkon til livande vogn, vi oppreisne Jesus Kristus fra hinnom deia, til oforgangelian, dolkajan og ofølnande arv, som tikkun gøymter og i himmelen. Tikkun som vi kraftgods varvart vi trygg til frelso, som til reier at være åpenbæra av søstetøy. Og i henne gledes tid det så nu stutta tøy ta I så skal være, hava sorg og i alskins røntun, fyrir at rønta tryggtikkara som mengan dyra bærare enn hitt forgangelige god, og tever taurant vi elte, kan finnas til rås, dård og heier og i åpenbæring Jesu Kristus. Han elskar tid, tåa tid hava ikkje se han, og tåa tid nu ikkje suttja, men tryggva, gledas tid ui honom vi avsigeligere og dyrmettare glede, og nå av målet for tryggtikkara, frels og salana. Ja, at det gav og lest. Ja. Helt en standande, jo. Og tar man så, hekker ni da her, stått her I midtelen fra å være utvalgt til at nøye og frier fattelig til kom I hvert fall til låt, altså. Og utvalgte et firevitan Guds fægers, og I halkan antans, til avsletting, og lyttene, vi blå Jesus Kristus. Nøye og frier fattelig til kom I hvert fall til låt. Så det noe underfullt nøye som vi døya. Og jeg vet det her stender I teksten om det, at han som framløyer seg nøye til kærløy Guds, altså. Som ute at vi gjør noe, eller antan som giver noe ned. Så vi vel fire. Det må sies. Og sannelig, og Østene tar vi eldast, og I kjørska møyr, så flytter iver av hæsen, og vi liker av noen tøy. Nå kan man sette seg nyer, ikke for at lærbøys, sette seg nyer at lese og hoksa, og kanskje nå fram til noe som du ikke nått ut, utan gav og døvn, som vi pleier å si. Det like mye størst. Ja. Ja. Ja, det så pakka I setningar, altså. Her stend så rævla nekve ui ødlun. Og man kunne, som å føre ferdig holdt vi nesten bare 1 år, eller flere år, og gjørst det til til omtale, altså. Nettopp, ja. Men det helt enn standard. Det det. Ja. Det til dem som sier I 3 vers, at lova være god og feir Herre akkurat Jesus Kristus, som etter stor og miskunnsøyne hever endurfødt okkon til livande vogn. Vi oppreisne Jesus Kristus fra hinnom deia til overgangelian, avdolkajan og følgande som tikkert gøynder I himmelen. Og så det måneder at det overgangelet.
Ja, forgångsligt. Ja, tror jeg at alt som vi kjenner til forgångsligt og i sin heim. Ja. Men det var det som så fyllde vi de her evige versen som han gjør det. Nettopp. At han enda fødte jokken. Og til seg livande vågna. Han sa fire seg nekka som vi skulle få eie av. Altså innan eie, hjerteie. Han visste bare lett opp hjerteie okkar etter skilja vågna. Ja. Det kallar det till så. Så här är bäge horn och sucha till stigar. Skåen och fullkomliga och fratsensens. Säger Jakob, han var av i tog. Så vi inte vara glömsker höjrar men gerare verksens alltså. Det är så om jag går harmonier i mitten tar som skriva. Ja. Att det kanske var bättre. Og særlig her, da du kommer ned og synte nyer og i enda ned kapitlen, så sørst du, det personlige kommer så nek fram. Hvor så godt ser dere, og han sier at lov er veldig godt, altså feir her dere Jesus Krist, som etter større miskunn så inn i hever ente for dere, til livande vevn. Vi opprøst Jesus Krist, fra en og deg. Og så raknar han opp gattetilan, og tekken som i kraftgods og varvått. Så at det varvått, altså. Jeg vil ha varvått. Ja. Og varvått. Tekken som vi kraftgods Ja. og varvått. Og varvått. Tilfreds. Ja. Som åpenbæra. Reier er åpenbæra av systet og ja. Og kanskje det godt nok bare å lise et her, men så kommer det til et her at han elsker tid, altså, det var ikke Ive, altså, han elsker tid, vers 8, det var tid jeg vil ikke se han, og det var tid nå ikke suttja, men tryggva, gledes tid i hånden, vi er osiligere og dyrmettere glede, og nå er målet for tryggtikkere freds og salen. Og at det er bare at og vi må nervere det og så løs, at jeg leser hvordan jeg det. Jeg leser at så løs jeg og i Guds egen, og tog så nøyest at han slipper arbeid til han bor i hjertet og får lete opp hjertet i okkara til å skilje vågnene vidt. Det kallar jeg til. Hvordan røyker du til arveren ned? Og hvordan jeg møter så kraften ned også, tryggvalsen. Og så kommer han ned etter at de hesa freds og værte profeter granska og rannsaka og tar som profeterer om nøyene og til skulle få. Og tar granska og kvøret til kvosset tog en vær og i antikristus her så må de må være bostig og ha til han framan undan vittnar ju om löjningar Kristusar tortenattuna. Så kan du läsa kvart ändamål är det här. Att ontrast. Och man har enklare. Ja, her stendur at det må være åpenbæra at det var ikke seg sjølvun, men akkurat tar tante vi hæsson, som nu tikkum boa vi taimon og hava kunngjør tikkum evangeliet og heila i andanon, som sender vær av himmelen, hæsson som enklar troa etter a skoa innui. Ja. Det så avfætlig størst, og så utrolig strand tøttning, eisne. Han sier det beint fram her om at det evangeliet som var kunngjørst, vi har kunngjørt en evangeliet og i hele andene, og i sendingen som var i morgen, så tog jeg om Kristi himmelferd, og tøttningen av Kristi himmelferd. Og vi vet jo hvor står han Jesus leie og etter at det kom til gagn at det er færre borster. Du færre ikke borster, så kommer et halsmæren, hele anden ikke tiltekkere. Og så her, vi kan kanskje lese teater her i Johannes kapittel 21. Ja, du kan finne det frem her.
Her sier han, og gjør næka, ja, det er kapitel 20, ja. Her og i kapitel 20, han åpenberer seg 4 damer. Her stender at han og kvalitet var kommet hendt av den første dagen vikne, og dittene var stångt der her, så lærersvennene var av 8 for gjøtene. Kom Jesus og stod midt i middelen her og sier vitt her, frier ved vittikum. Da han hette sagt, visste han til ham noen hendersynner og sugesynner, ta vår lærersvennene gleder, ta det så i herren. Jesus sier til at det vitt her, frier ved vittikum. Som feiren hever sendt med, sendt i etikkum. Og så er det her som han så gjør her. Da han hette hei sagt, andai han atar, og sier vittar, tætje og imåte heile andan. Og det er en øyelig sterk handling. Jeg har alltid omgått huksa om for noe nett med samband vi er her som tog seg i sendingen i morgen, og hvor så sterk kan det handlingen er. Verleisen er jo faktisk han, at det som han gjør, er at han overfører sin anda til deg. Og her er en kvitsone, og jeg nevnte så at det er på han måten at han sier bidrar teka og imåter hele andan, så ber han der teka og imåter hans personlighet. Altså hans egna personlighet verer vi hele andan overført til lærersvennerne. Og det er meningen vi evangelien. Og tog er det han sier at her kun gjør det til evangeliet og i hele andan. Og vi hele andan kan man lese si. Så det er så blir mer og mer klart for meg at det er samband vi evangeliet. Det er at dette året som i hele andan vil kun gjøres mennesken er først til at føre liv inn i mennesker. Hetta er vi av livet. Og Jesus hever forpliktet seg til okken, som tryggva, som er hans likam. Vi heila i andan, ikke av okken sjølven, ikke vi okker egna forstande, ikke vi okker intellektuelle tilgang til skriftene en gang, men og vi heila i andan. Det er bare heila i andan som kan tilføre mennesken til av liv. Han er en ondfull person. Ja. Og då tog det øynløyken, altså, kan virke. Så han er den personen som fer øynløyken i godsbøtten. Ja, virke. Ja. Og som man sier i Jesus brann og tro er at vi ser meg vi ødlen i den høyde og kunne fæta hvor langt den tog den hatten var og brøtte ned og kjenne kærløyka kristser som styrer opp og alt vid. For jeg visste kunne være fyllt vi, alle er fyllt en gods. Her er det at det er samme. Ja, det er det samme her. Det er akkurat det samme. Ja. Og at det er nok at dyrer bare så vidt øye. Det er det. Så annars er det vidt ikke vært til vi der. Jeg går snart, ja. Og øyne til her som 29 vi er. At gyre til lentar sinnestikkere. Vers 13. Vær edru. Og så kommer det til. Og sett i holdt og fullt vevntikkere til nøyene. Som tikkum vøytest og i åpenbering Jesus Krist. Og det passer så vel inn i alt det her. Ja. Han åpenberer for dem. Ja. Så han kom inn og stangt av dyr. Tar seg av der piper og rast. Så det var iverført en dag. Den personen som kvarvat rast. Ja. Alltså det är verkligt. Att det är så omöjligt av verkligt. Ja. Tror att och ju vi att han antar åt dig då. Ja. Han kvar kan han inte. Jo. Så ja. Men det är som han så inskjer. Han inskjer. Och han lägger sig att han säger det faktiskt som undan att som färgen sände med. Ja. Sent i etikkorna. Og i tjenestene her sier han eisene at han kan ikke gjøre seg selv. Men bare det som han ser feiren gjør han. Og så står det noe med til som lå i en båt. Skulle de ikke skikke til noen så avgår. Da de levde etter listen noen. Da de visste ikke bedre at det sier Paulus eisene. Han visste ikke bedre han. Og nøy, etter innom høyleia, som kallet etikkum.
skulle øyne tid for høyle, og i ødlån abbor tikkere. Du skriver, tid skulle være høyle, du i høyle år. Det til dag kallar han som feir, og i dømer åttna gjøre mann av hon, etter verste kvarsøyns, så liv i øtta, utlegg der tog tikkere. Altså, det er en utlegg der tog. Ja. Og vi sitter her så, og vi er så, og metallig av alt passer. Tog jeg vidt, jo i utlegg, men han ser ikke for jokk, og i utlegg. Ja. Borgerskap okkar jo himmelen, sier Paulus. Ja. Vi Filippe Braunen. Ja. Ja. Det er det er akkurat han som feir og dømer utan å gjøre mannamon. Ja. Så. Og det er nekka som også vi ikke vite en gang av Gustav Torsførst vi hava vi ikke gjøre mannamon. Ja, det kan satla. Ja, det er så det han som sier til at han heilar, og vi tror slår være heilar i atbord, så ligger eisen til ut i. Ja. Men vi må ikke ha mannamon. Heile vår, så det er noe helt annet enn det naturlige, altså, som menneske. Det er heile vår. Ja. Det er jo til at det blir gjør det godt annerledes, altså. Kan man godt si. Ja, det på en måte et øyla tungt år, som vi tar øyla torførst vi har 4 dager til. Ja. Og øyla ofta blandar vi det sammen vi, eller for å veksla til vi at hava en religiøsan patiknan etbora. Men det er ikke det. Jesus var ångantøy kunstig til han var mittel mennesker. Det var en slags. Han var så øyla lykka til. Han var så lykka til at jødene tar klarer det slett ikke. Det klarer slett ikke det som det sier som det stender her i Lukas 15. At det akkar til han 4, at han teker imot det syndarum og eter sammen ved teimen. Ja. Altså, det var oppåtalet ut her i eion. Han kunne slett ikke være fra gode, då han ikke levde opp til tarra idre krøva, og Jesus var slett ikke her. Han kunde slett ikke leve på tammata, då hans liv var ekta. Nettopp. Ja, det är brottet som är extra att läsa. Jag kan läsa det första. Från vers 16. Ta ett akalla han som färger och i dömer utan att göra mannavån. Jag har tagit att vita. Efter vers 21. Så livet och i ötta utlägg där tog tyckare. Titt vita ju att det var inte vi tog som får konstlet silver i ett godlet titt var leisköpt för att dara på tyckare som arva var från feten. Nå det var vi dyra blå Kristus som har lyttat dig som utatkan lamp. Och han sa som känt vi var fram och onta. Jag minns det i platt i att tvitsa när jag gått förrar i år. Och Erning kom när jag vimmar. Erning Magnusson. Vi bor till att hemma då. Lite med till människor som var äldrande och som kom i salen med lite samkomna här. Och detta var människor från tog in något i bokbindaren började att så att vi visste vad i salen inte så själv var en in var byggt då. Och så var det sälja i hus. Och här bor en kvinna med år och det var åldrande. Och han är ju i havn i 8 trus. Ta ju i första starship blev just. Och det såna skipas med. Och han tog till Schweiza alltså plater av samman hejt han förlöka. Och men de inte så väl kom in till det var så och med allmäntligt. Men det kom till det andra. Alltså han nämner det har inte för silver ju gott han säger så nämnde han att det är hur silver var ransa. Och han säger med han tänker inte med han arbetar i havn homa vi och någon och att det nog kan ha lite oj på angstans.
Så ging det mot Ebenezer, ja. Og her fikk han at høyre om hva det var å være frelst. Og han får inn med det her, at hvordan silveret var ransa. Og han sier, han selv opplevd det, akkurat som han ofte i håkten røyt, det skulle bruke silver til et eller annet. Annet som han gjør. Så ble det bare en, så sier han, oppløst i væsken, ja. Og så det så stått litt at jeg støytet den i formen her, som det skulle pintas. Og nå ble det silver. Altså, væsken som han støytet ned i, det var silver, altså. Og så slapp det tåtene. Og det brøtt stångat. Og han sier, såles falt jeg at jeg ble frelst. Akkurat såles. Forklarer jeg meg stinget. Det er kjent, jeg svøver kjattleren til. Det er til stov og kåk og gongt opp, ja. Og så svøver jeg kjattleren. Det var altså. Det er vi har vidtjent. Det er nekka som stender i skriften i at vi skulle vidtja feil i sånnkjer og i trångtorra. Alt og knævtolken og heimen og da. Ja. Og hvor skulle vi gjøre det? Tror jeg at her er ikke pape, ikke sant? Det er ikke pape. Jeg kom tankar om at det her, da jeg gikk i allskolen, så hadde vi den lærere som at jeg kan vi ånda. Han var ur Sandavai og vi tatt en danskon, og han kravde til at vi ikke oppleva i badnaskolen, at vi skulle bare tossa dangst. Og i tøymen og ikke hånden. Og så et annet som han gjør det, han lærte okken øyla nekvar danskar sanger og solmar, ja. Og mittel andre hentan her, ja, det her danske her, den store mest å komme. Og det første verset sier, den store mester kommer, fullkærlig hans id, altså hans utne. Han sitter ved smelte dilen og lutra sølvet med flid. Ja. Han kenner tegn og merker på klarhets gennembrud, når sølvstoffets edle indre av ertsen lutra seg ut. Akkurat. Ja. Men mest at du ikke vet snart, akkurat sier han og danskon. Ja. Det er med jeg tykker han har kanskje hukse om det samme solmen. Ja, akkurat det samme. Og jeg kan godt lese mer her. Han sier, det øyeblikk han venter og akter kærlig på, når klarlig hans eget bilde vil dypt i sølvspeilet stå. Ja. Og jeg kan lese et vers at det gledes høye mester, da verket fullbrakt, da priser det edle sølvstoff, sin mesters død i sin prakt. Ja. Han sier til, han brukte det uttrykk igjen. Jeg sørger sitt sin egen mynd og i silveren. Ja, og i silveren. Ja, så det utan Ivar ver hans salmerne. Jeg mener han tuttet til. Jo, han sier, jeg siterer han til salm. Ja. Adonsk. Ja, Adonsk, ja. Akkurat som det jo. Han tuttet til først, mener jeg, men jeg vet ikke hvordan jeg begynner av først, så jeg finner han ikke her, men at det underfullt. Ja, nå kan akkurat lese, jeg må lese tveit i syste versene, til Ingemann som Yrstana, og hans 5. verset sier, den store mester kommer som smelter sjel og sinn, han sitter ved hjertegruppen, han ser i sjelen inn, og det syste verset, og ha i hjertet dypet sitt billedklart han sitt, så gledes den høye mester, så hans gärning allt skitt. Han har en gång inte av hur vi skulle vara. Ja. Ett lag. Alla hur och liv är. Ja. Ja, alltså det här processen som vi också där inne som kallas för heilagjering, ja. Och det som händer ta och silver ver smälta. Ta det kommer upp till punkt här. Så klarar ikke orenskan og silveren av stande måter, men vi løst ur silveren, og så flyter opp som slagga. Så det at jeg vil skava om man av, så silver vil regnare, og tar du just det flere fer, så først så er det rent silver. Ja, vi var akkurat av Viara i utfer nå, vi arbeidsplassen i 4. Så var vi inne i kyrkjene av Viara igjen, og en sier jo fra her, og han fortalte seg her kjente søvn om ta
ta disse kipebrottene kom av land her, av Viareie, og kom til kyrkjena. Og her stend så, tar bänka så på under med prester predikar her, og han blir så dekne for å vite hva det er, og hans dekne, han kommer lykbleiker innatter, og sier vi prest at han veste kjolver stender i gången, ja. Så da visste jeg at eneste av mannene, han var svarter og større og kraftigere, ja. Og dette var kipro som nægre mann som var deier, men flere kom undan, og så hei, i halvt av breska stjøttenen hei sendt en gave til Viareis kyrkje, som til kjalls her enn i det, og det var en silvergave vi alle møvlens har noen silverloton og ja, og som det av, ja, vi ga en borster tøy. Det hadde vi ikke, så fortalte jeg ned av en dansk guldsmie, som slapp av suttja, sier loten, så sa at det stod fremme til han. Han får hitja nærre etter oss ned, og så sier han, jeg har arbeidet nekvar som guldsmie, men jeg har omgått enn ser så rent silver, som heter her. Og ta ble det pakket inn, han har befallet den å pakke det inn, og så ble det vust 4 falske ta det tørre tøya. Men det som hvis ni regner silveren, at det rettelig vippredje, det kommer lagt skøver ut da, tøy at det så blett og rent da. Så det var nok så avhverst, ja. Og for jeg får at det regner silveret, at få det være så rent og fint, så må altså hiten til, eldre må til, for jeg får at det for avrenskene ut, ja. Og vi kanskje, ja, jeg vet ikke hvor vi tar lintet til halt at det er som Herren så legger åk om vi trångt og ditt og datt. Det tykker vi faktisk ikke det. Men at han viser noe nei anta og i åkken. Så han viser så en størrelag av mer og mer av 4 åkken. Og som Eisen Sætna Korint sier at vi som, ja, du siterer det bedre enn det, vi omgår for anledning avspekla dård hansara, være ombrøtt fra dård til dård til disse somme myndene. Ja. Og så det ligger eisen i at det salmen her, at han ser sin egne mynd og men vi være selv ombrøtt til. Det ikke bare til at det speklast, på tammaten, det jo en virkelig flott mynd, men hun enda sterskere. Så han sier, vi være ombrøtt til sommermynd. Og i verleggen peker til så atter til skapandene, ta i god sier, lad i okkon skapa mennesker og i bøylade, eller i mynd okkara. Og hun ble ikke fullkommen før Kristus kom inn. Ja, han nevner det ikke her i entan i som kapittel noen. Vi fyrer på et fra i året at han sier, han sa som kjente vi var fremadontan, vers 20. Og er en heimren var grunntavur. Men var åpenbæra vår vi enda tøyana for tikkara skuld. Og så nevner han, som vi hånden trygg var god. Vi kvarjon? Vi Kristus trygg var god. Som vi hånden trygg var god. Ja, det er utrolig han sier det. Det han vil sette først. Ja. Og så vidt. Ja. Og så skal det se verset 9 da. Som i hånden trygg var god, og i røst han opp fra en og deg, og gav hon og dård, akkurat som du sier nå, så at tryggtikkere øysene vevn til god. Og det er veldig kjølsom uttrykk, ja. Så kan jeg alltid, du skal bare lese enda ned, i så 4 vers. Ja. Og her sier han, etter at jeg har rensa salertikkere, og i luttene fyrir sannleikene til kvæt, til brauerkærleika, som ikke best eite. Have brennande kærleika hver til annan av reinon hjärsta, tid som endefødt ikke av forgångelion saie, men av forgångelion, vi åre gods som lever og værer. Ty alt kjøtt som græs, og alt dørtes som blåma græsens. Græset følnar og blåma tess fettler av, men år herrans, værer og i atlar æver.
Og hetta året som tykkene kunngjørst vi evangelien. Ja. Ja, det Det er en standard. Att det är mest att det är inte vite som talar. Nej. Nej, det är en person som är allt i öll. Alltså. Og han sier, hvis nåren er klart og tydelig, frelsen er ikke nægget som vi mennesker har oppfunnet. Nej. Og at han det frelse atlan har livet til grunn av langt fra at Arne Heimere var grunn av det. Og alt dette som til, kom til. Og her kan man så si at mennesker kunne være avsamt om nekv, men det som viser da, og det var nok vi relativitetsteoriene til Einstein, at skaparverkshevene byrja. Det er ikke alltid være. Det tror man ja, kanskje enda minne enn 100 år siden, men cirka det, så tror man til at universet har alltid vært. Ja. Men det var så klart og tydelig at det er en byrjan. Det är en början. Ja. Og åren til byrjan, ta var hentet frelsen. Vi Jesus og Kristi grunnlagt, og i himmelen nå. Och i mörskren. Ja, i ljøs nå, det er god i ljøs. Det är gott snarare. Ja. Og i hans egna hjärsta stod alt det her opp. Ja. Tar vi så mest å kjenne hvordan det her andar av kærleika. Ja. Hvor tog god kærleika. Ska du klara för i andra kapitel? Ja, tror Han börjar nog så kraftigt. ja. Det är alla öronsk och önskap. Hik, Ja. avund och allt bergtal. Att det är en ting, bergtal. Ja. Trai og en så nøyfødt bøtt, når jeg kommer grøyingen, etter en oppland av mjölk årsins, for jeg tid av henne kunne vekse til freds. Så satt som tid av smakk herren en gå. Og kommet til hans av en livande støyn som moster røker av mennesker. Men god utvalgte og dyrabærer, og lett det kun selv som livande støyner bygge opp til andaligt hus, heilig en prestaskap, jeg bærer fram antallige offer som vi Jesus Kristi takna skål. Altså det er smavis tekster vi leser. Nei. Han nevnte her om at nå måle Ja. og nå måle for tryggtikkere, frelse og salene. Og det mener så vi til frelse som aktiv i det. Og det er alt at inn. Ta vi litt under for ødelen ned, litt til alle ønskap, at svik og hykl, alle øvund og alt bergtale. Ja. Ta truvas vi det verleggen ikke. Vi truvas ikke her. Det er ta nødje skapningen ui og truvas ikke ui og vi hæsne her. Og tog det at han til her årenskan, altså at vi til her, vi at få til skilt uta, så vi godt. Og han gjør okken aktiv selv her eisne, tog han sier, letje tog av atlan ønskapa. Han klart og tydelig vist av hvordan han underfotla frelsan, ikke av eller fra menneskjon, men kommer ur himmelen og en heimer grunntavere. Og så skulle man tro, ja, men så vi jo bare passiva. Men han gjør okken aktiv her, til han sier, letje tog av atlan ønskap. Og så kjenner jeg at det fantastiske år her, tror jeg, en så nøyfødt bøten, at henne oblanda av mjölk årsens, fire at tid av henne kunne vaksa til frelse, og til atres av somme frelsene, hver vi i botten og grunn være frelst fra okken sjølv. Ja. Ja. Altså hittet er ytre vandene som Paulus omtaler først, at han øylund, og dess vant enda, jeg var ikke inn at senest, eller senest fra Øren Korint. Det så synnes jeg ikke da. Men den viktigaste parten av frelsen at vi blir frelst fra okken sjølv. Det er visst. Og okker egne årenske, ja. Ja. Det er helt visst, jo. Hetta vi livande støyn nå. Det er også interessant. Ja.
Att vi skulle läsa och kom bygga upp till antalet hus. Hålla en prästerskap. Och allt det där. Det är nog spännande alltså att vara att han som handlar på det här vid Guds kraft. Ja. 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 Det ligger nek ojes ner vid det Livanstein. Jeg minns for rettelig nek for år siden. Det er ganske noen 40 år siden, ja. Så ja, det var jo hesa tøyna, det var godt vever. Her framme for Ebenezer, her heter Kipa for en 800 talve vi livande talvfølge. Og jeg stod og hukte etter sånne løte, og så tar som talva var, tar røpte så og synner rytteren av tøy, fær her og her. Ja. Og det gjør det så. Men så får det arbeidet med her, at om nu hesne rytteren etla, hva det skulle være, bare kanskje hukse av seg selv, ja, men jeg er alltid smartere. Han kommer bedre bort ur talven om vi at jeg gjør hattere. Ja. Og så får sånne egne lei og stiller seg et annet sted. Han kunde det. Tog imot til at dette talvbord ved deg og talvfallet, ta det jo telvaren, eller telvarner, som teka ut talvfallet og flytta det, men her, livande talv, ta det år som vil tale, bå som vil given, og vær det ikke tidlig måter og luttne, og faktisk trygg på at telvaren som telvar mestaren, og så handlar opp på det, så spiller man spillet, ja. Og det sa jeg så firmer i samband med Livansteinene her, ja. På en måte ligger det eisen til å uttøy, at jeg tog jeg videre livande steiner, så må vi akta til året som man beint frem og undan har tås om. Sjåan. Og ikke hva etter akkurat egne ideen som vi halde av det beste. Ja, det er en standande mindre som vi Hon har det hotek. Jeg ble hodet ikke selv av det, da jeg sa sammenhengen her i midlene, men sjåan det lykker til mer uttøy at og lete ikke selv som livande steiner bygge opp til antall hus. Det er til at vi er ikke i deg og myskre nå i synden, men vi er gjort livande. Vi har en evig av livene som Jesus har andre noe jokken i hverdagen. Men det var alt annet her i 5. verset lete ikke selv som livande steiner bygge opp til antall hus. Hålla en prästerskap och bära fram antal offer som Jesus Kristus taknas god. Och så ser han i skriften ständer ju, eller tjoj, säger han Hotstein utvalt han dörra bäran, han tror att han ska alltså inte vara till skammar. Och tecken i tryck var han att dörra bäran, men i en vantryck var han det som steiner som tar byggt och räka av våren Hotsteiner, snavesteiner och klätter till fall. Det är kontraster här. Stora. Jag vill en klätter till fall. Och hästen som snav av tog jag till. Tryck vi 20 åren hon. Till tävor och till hösten i Atla. Ja, Herren har varit allt framåt han. Så alltid jag att du kan läsa det för att vi är där då. Ja. Ja. Ja, her sier han, men tid er så utvalgt at kongelige prestaskaper, heiløv tjov, åknar folk, kvoi, jo, fire at tid skulle kunngjøre dikter hansara, som kallar tikkun ur myskron inn og i underfotla ljósut. Tid som ikke var folk avur, men nu er folk gods. Tid som ikke hadde funnet miskum, men nu har finnet miskum. Så Peter, han er øyelt her, hver han ble knyter sammen og løser sjunter. Altså, han knyter okkon til hente avja skatten, hente her, til heile andan og til Guds verste. Samtidig som han regner, han ikke er løs okkon fra det gamla.
de som ikke var folk av, men nå folk gods, de som ikke hadde funnet miskunn. Og det virker som om han skriver til folk og mennesker som har søkt, ganske jøder som har søkt etter rettvisene, etter lovene som Paulus omtaler, og funnet han ikke, men nå har finnet miskunn. Så kommer jeg at vi uttrykk som det gjester og utlendingar. Det bruker han ikke. Ja. Det skal anvende tekken som gjester og utlendingar. Jeg har alltid tekken fra innom holdlige listen som og i barde og i salen. Ja. Her han atter og er nere. Og viser også at vi gjester og utlendingar, at det altså ikke okkara verande sted her. Nei, det det han sier. Ja. Men jeg hadde større tydning til man så nevner her, at det hever et endamål som veldig gangen for okkona. Jeg sier, jeg anvender det kun gjester og utlendingar, halte at det kun fra en holdelig list som i bardia vi salene. Og heve gåan etbor mittlen heitningarna, så de det nu bergtala tikkun som ildgjera menn, kunne suttja gå og verstikkara, og for terra skuld prysa gode vidjnar deg. Ja. Ja, for terra skuld. Ja. Og for så viser han til alt til det som ut i første versen, og det er ikke så atlan ønskap, alt svik og hygg, alla övund och allt bergtal. Ja. Men det tvart en myskerheimor, och det en myskerheimor alltså. Det som kommer en under heimen alltså, det uttryck. Ja, det som hører til det som hører til fallna. Ja. Naturliga fallna og fallna. Ja. Det han så sier vi det tog for herrens skuld. Atlare menneskeligere fyrirskipan underskiven. For det noe kongen som innan aksta etla landsjavtingon som taimløy senter og av hånden taimot til refsing som eltgjera men taimot til røv som godt gjera. Det vil jo godt se at det såleis vi har gjerne gåva skulle få favisk og daran av takk. Og som frals, det var ikke som det jo i hava fralse til sjål ønskapar, nøy som tjener godt. Jeg vet jo om et her, et som jeg har lyst nå, det er øyelig det kan ikke sjå i med, og under visse omstå. Et her. Men så hva er så bjergingen, ja? På Sørtøy. Det et her. Det fører bare at Lundegang for det selv. Ja, det kan være, hvis man ikke virkelig ser Guds nøye og i ødlenes nere, så kan det være nok så kraftige koster, men det verleggen noen, det verleggen en sunner kamper for tog som gagnar okkon. Altså, tog at hvis du overfører til sjuker som her i akra likama, så vet vi til at vi vil ikke alt fire å slippe av i likamlige sjuker. Her tåsar han om, ikke akkurat sala sjuker, men om det som leber av okkon, for vi ikke skal trøyvast i okra sal. Og tar vi ikke trøyvast i okra sal, så har vi det ikke godt. Og til det som enda malet til det, noe malet for tryggtikkere, frelse salene, så det taler inn i nutøyene nå, altså her og nå. Ta og mennesker være brøtt vi nøye godsa, og vi sånne verste, og altså her, jeg ser verlegge nøye prosessene som i gang i jokkene. Altså, god ver alter vi tog. Tog vi ui hesten ønda myrska, nuverande ønda myrska heime, ja. Og han sier det øyla godt her,
Han säger Vær tog for herrens skuld atler menneskjenslige fyrirskipan undergiven vær han og kongen som min haksta, eller landshøvdingen som teimde sender av honom, teimde røsning som iltgjera, men teimde til råd som godt gjera, tog seg han, vilje gods at tid såleis vi gjera hit gaua, skulle få favisk og dårana at takna. Akkurat, ja. Men det er det største uttrykket til självönskap. Ja. Han brukar det här nere ute i 16. versen. Som frals. Det är inte som det är ju i hava fralse till självönskapar. Nöj som tjänar gods. Är i öll, älskar brorskapen, öttes god, höjre kongen. Ja. Alltså det är en otroliga sterska avverskan in och jokra just det här som allianten är och som omsitter lika med tjock. Det här må vi vara helt klart gröjgiver att det är hans uppgave. Allt är kyl och lika. Och här är texten pura klaror, svart bakvitt. Gustav Fyrhjelse, men fyra att jag ska virka. Må høylig anden slippe av livande gjøre og om vi ser til å være lojen. Ja, det er... Altså så som skriver stenter. Ja. Og det er ganske så løye at man som onker og ganske som umante om ja, men altså at det er vidt og så kører vi bare og man arbeider ikke, va? Så arbeidsmæveren, han er kvult opp på båret, og til man kommer hjem, og så eter man, og så svever man. Altså, man svever seg på stora stråplager, det er sånn jeg var gjøre. Så har jeg falt da, på kjøgnarene. Men nu åpner seg det her for meg. Hvordan tøtninger mye det er nå i alderdom, det er ikke for å bli plantet det på en eka, som kan ha ledget til et lov, og ha ledget det som er færre. Og så, hvis du møter og... Ja, det er... Sannhet? Jo. At det er øyne tøtninger mye. Det er helt sikkert visst. At det er pura... Du rekker beint av her, det som sier her. Ja. Du er at... Vi kunne godt stresse oss om bort ur et eller annet. Arbeid og du nevnte Johanne, ja. Ja, arbeid. Ja. Arbeid og bort ur til ofrien som ofta bor i, ja. Ja. Jeg har ikke sagt at jeg kjenner mennesker som for mer virker som at de ikke tårer å være still. Så de klarer faktisk ikke sitt egna selskapet. Nei. Og tog blev det eller ofta vent til at man arbeider. Tog så altså, han frier den her. Ja. Men det som han kallar oss til det til så kvultene som ui honom, og kvulten ligger ui tog at synden fyrirgiven. Vi har onka grunn til å øttast. Vi har onka grunn til å øttast helt ikke til han som bor ui okkom. Tog synden fyrirgiven til utgangspunkt eisen til Peter her. Ja. Og til utgangspunkt for alle vittjer av okkom fra Guds søye, okkom som menneskjon, synden fyrirgiven. Ja. Og i tannsted, og i stegen fire, syndene som driver med, så Jesus egna lov i hele andan og komme inn i okkona. Som du ofta siterer, at kærlighet Guds vi hele andan uthelter og gjørs nokkere. Eller uthelter gjørs nokkere vi hele andan som giver nokkere. Ja. Og også det er kjent lika med for krossfest, vi i hånden. Akkurat. Fordi at vi skulle ikke tjene sint. Nei, nemlig, ja. Sånn? Til alltid, til å ordne Golgata kross. Ja, til det som man kan si at det alfa og omega i ødles nere. Ja. Og tog det at vi vogn og faktisk eisne dyrve tåra av suttjokken sjolva
ser man vi Jesus, ja. Så. Ser man vi talsmannene, tog at til omgang til tror ikke fordøming for det som i Kristi Jesus, ja. Og til her, og jeg vet ofte, jeg kjenner det fra meg selv, og hva er det jeg skal kjenne det fra, og jeg synes det eisen i øren, vi tar lindet til å renne ondene, og jeg husker nok snakk om en mann, jeg har kanskje nevnt han før eisene, som nå er hjemme til herren, og jeg taler til gjerreferien av tjonen, det var i en sted hver vi hadde fikk arbeid av samkommet, vi har haft arbeid av 2 samkommet, så det var sånn ene, hver jeg legger mest til at det var nek eldre i samkommet, og jeg legger mest til at ene eldre pære, hver hun var fri og glad, og han kom vidt til alle møter, men hver jeg fer er taler, så legger jeg mest til at han satt så løsende, det var akkurat som han rønte at skapet en verge i måltresten her, nesten som puskaslå, og for mer virket det som at det var det som han var venn ved, at det var puskaslå som kom fra talarstålene, og som revsa i var i hør og alt det der. Men ta som nå, så taler jeg Guds nøye, og så leier jeg mest til. Og så, men jeg taler jeg, så lytte han seg opp, og så hukte han, og så ble jeg avslappet av det. Og dette var ikke bare ene fyr, dette var flere fyr der, men til endan, så var dette borster. Dette til at verja seg mot og tog at det var nøye år som kom, ja. Og det bare Guds nøye år som kan sette dere frelse. Dette her tar jo vidt som vi kunne fettle ut av frestingsene, som taler Guds året, at vi bruker året til å revse mennesker via. Og skal det noe revsing vente, så skal alt vente hendene via. Og unge er det stess, helt det. Det er det som er verleisende. Det kommer jo også om at her, jeg taler med noe jeg gjør for, og som man la mest til hvordan jeg kjemisk skal reagere. Og det gjør for til dem som testet et eller annet, som var så øyelig nekvefolk, og du kjente deg, du ble arbeid for deg, og som de så ut og strala og ordentlig og på en måte der og glede. Og andre, de hadde ganske tungt ved å få hatt det opp og sånt. Så minnes det er ferdas ved andre slånt og sørsta vetren han levde, altså. Han døde jo i 1973, ja. Og etter 72, og så sier han ved med Paul, jeg vet at jeg har vært nekk forbundet til manuskript, sier han. Så det er det han sier. Så at jeg ikke har kunnet hukt opp av falsk. Men gå Paul, jeg så ikke til at du gjør det. Og ble vi at stjære på barometeren, sier han. Han lente barometeren, altså. Fyrir at så kan så det mest til om kvar og ikke hikker på det og få han at hikker på det. Altså, vi gjør en glede i hjertet. Akkurat, ja. Så at det er mer livende enn vi tar alt da. At det er alle, det er ikke bare stand og lese og ikke nyer. Jeg skal ikke si om det. Altså, det kan være ordentlig og godt, altså. Men egna kontakten, han har sagt mig alltid. Ja. Det er något särskilt vid egna kontakten. Det är något särskilt vid egna kontakt. Alltså den tjänastan, och han sitter här och i Efesbrevn, och han syster i Efesbrevn, att vi skulle i antan och bia, alltså vi skulle bia och göra i antan för ödlon. Och så säger han för mervis i Paulus. Ja, mer skulle vara given år. Ta jag lärt på månen. Jag kunde inte evangeliet. Alltså. Att det ska tala om evangeliet som är oja tala. Akkurat, ja. Och här är näka som man över ordentliga bruk för det. Alltså. Allvarliga, ja. Det är helt visst, alltså. Det är nek harrans år siden nu, kan vi
jeg kjente at det er for min parst, da. Ja. Jeg sier vi herren, og Arne skulle lade munnen opp, at her, jeg kjenner ikke tørven til mennesken. Du kjenner han, du varst det. Ja. Så jeg ikke slipper å være et talerør for det. Og jeg kjente bare for at jeg skulle si året lete seg opp med et taler, ja. Og jeg gjør det enda, altså. Ja. Han sier det ikke her til træler, at det har vært øtla herren tykker undergiven, ikke bare til noen gav og mild, men også til noen renkvark. Så sier han, «Til finner nøye om anker bonden til god til samvetskesøyne, tålen i sorgen, til at han lyr øret. Men rause, hvert rause er ut om det tålen, ta det være stigen for syndertykkere. Men det tålen, ta det gjør ikke av, og tål og gjeldt, til finner nøye så god det, og til det var det døsne kattla, og Kristus løye og øsne fire tykkene, og let tykkene fire døm i etter, så tid skulle fylke etter, og i føddagsborn hans her. Og i føddagsborn hans her. Ja. Jeg tenkte jo om at det her samband vi, at han sier at det finner nøye om onker bonden til god og i samversk og søyne, tålen i sorgen, til at han blir avlatt. Ja, at det altså, man kan nesten si at det er menneskelig. Så jeg hadde ikke til dere mennesker. Nei. Men da jeg les i brevbrevet nå 24, da stendte det at han så til gamle føren, gamle tøyen da, så kunne det bli rønsa fra sinten. Offerblåa. Ja, offerblåa. Men hvordan mange mord skal det ikke bli Kristus her? Han sa, som vi er ved en anta, ber frem seg selv, Løyta lesan for gode, rønsa samvisko, tykkara fra deg om verskon, til at tjene inn livande god. Er det ikke rett? Jo, vi halter jo. At det er det. Jeg kommer til å at jeg leser til at det er godt at samviskan er rønsa ved Kristi blod. Ja. Bare til at hvor man har tenkt det fram, at det er en viktig omettelig oppslutning av Mitchell. Pastor i lika med okkara samviska. Samviska. Hevde du gå av samviska. Sier du ikke det, eller gjør du ikke hatt og så framveg. Vi tar en rønnsja samviska. Ja. Og det renser vi blåen, som man sier her i Hebreabrevnene, og det er så avhætelig antydning, altså. Ja. Og det er utgangspunkt at vi akkurat samviske rensa vi blånene. Og som vi så genga fram i løyvnene her, så imest som bei møter okkon og som eisen kommer fra okkon, som ikke alltid samsværer vi er så reine samviske. Og hva så å gjøre? Jo, det å hitja oppa han, som hever både syndrokkere. Og eventuelt, så fylser det det beste å gjøre, å bli en fyrtjøm for mennesker, som man har sagt, eller hva det skal være. Men det er kanskje ikke gjørlig, eller mulig, og vi er nødt i okkara samviske, det hitje på hamna. Grunnleggelig at samviskan rein. Samviskan rein. Så det en spørning om å lete til å slippe flåta fram i okkara løyve. Til reina som bor i okkara anda. Vi hele andan som givet okkara. Og det en verleid. Det er ikke bare pene tankar som vi drønner finner på, som man skriver at året har funnet på. Og det er verleid. Slett ikke. Skal du lese enda her litt? Ja. Du leser etter 21. verset. Du tar vår tid kattlet til, og Kristus leier jo eisne fire tikkun, og let tikkun etter fire døm etter, så tisla fylgje etter, og i fodasporen hansara.
Og hva så ligger uges ned? Jo, hans som gjør det ikke synd, og i hvers munne helt ikke var funnet svik, som hoa ikke atremåte ta i han var hoa høtte ikke ta i han lei, men gav ta opp til hans som dømer og i rettvise, som sjálvur bær synder okkara likamsvinn oppa treie, fyrir at vi dei fra syndenon skulle liva fyrir rettvisna, og vi kvarsvaron tid grødd. Tid var jo som sier og vilster men heva nu vent vi til hyra og omsjonar man salna dikkara. Ja. Ja, det størst. Skal du begynne på en av Jakob Paul? Ja, vi tackar der for Jesu løtt. Det underfullt her, ja. Sitta saman her, og hoksa om detta som ni skriva, som skal veta og opp til allvara, at tjäna til og liva etter liv i lukk og sjæl, og vitande til at vi at to i himmelen, så vil vi døysni her, og vi langt og vi gjør en støv og her i himmelen, sammen vi til tog to herre, sett jeg kom vi til her i den himmelska høyme her. Og hva godt, hva sikna herre, at være her som deg, og vi skulle fylke det her etter. Å herre, du har underfotler og gavur, og takk for disse menneskene, som du har lagt å kunne være sammen vi, og Jesu dyra bare tjenest, som dagliga liv og jeg får at vi tar ut til folk okkara utenland og åttanar vi. Så signa deg åt, låken sjálv vi okkara kære og høtt, og takk for Jesu løt, og let bådskapen her avrika til han som du atle han gjøre, og i Jesu navn, amen. Amen. Så hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av ljøven, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som heva være, der kan du finne av YouTube om du leiter av Ekstosjonvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisne å være lagt til her, og han kommer eisne å være senter av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.